hei! I dag så er jeg og min bror på Flatrøkje, og vi går trimløypa her, så bli med på tur! Denne turen den starter ved parkeringen bak oss her. Det er en parkering til 4-5 biler, som er ganske fint opparbeidet. Og den starter i Fosselia. Det skal jeg legge Maps-lokasjonen på under, sånn at dere finner det. For det er ikke, jeg synes det ikke det er så lett, for du må gjennom et byggefelt og opp gjennom noen veier og sånn da. Så det er sikkert lettere å bare følge Mapsen. Eller du kan parkere, for turen har på en måte to startpunkt. Dette er den som står at det er best å starte på. Men den andre, da kan du parkere enten med skolen eller butikken, og så gå opp i hånda. Det er litt lenger opp, så turen starter da. Men det er faktisk der vi skal gå, for det er jo rundtur. Ja. Så vi begynner på denne siden, og så går vi liksom bort gjennom der. Da er vi kommet til Torvhusa. Det ser ut som noe sånn gamle setershus. Denne ligger 152 meter over havet, men vi startet jo ganske høyt, så hittil har det vært så å si ingen stigning. Kanskje bare litt sånn, men ikke noe stor stigning. Og så er det, for sånn som vi ser, så er det her bak et torvhus til. Skal vi gå bort? Ja, det gjør vi. Herifra så går turen videre opp til Sunnivåhornet, Sele, Gangeskaregga og Alskartinden. De er sikkert kjempefine å gå på sommertid, men nå er det litt snø oppi. De er sikkert fine å gå nå også, men jeg liker best å holde meg litt mer i lavlandet når det er vinter. Men vår sti den går videre denne veien. Denne turløypa her, den ble opparbeidet av Flatrøkje IL, og så åpnet den i 2020. Den gamle turløypa, den går her, opp gjennom veien her. Det er en skogsti, og så har de da, nå 2020, åpnet denne, lagt grus og traktorsti liksom resten av veien da. Så det er jo veldig, veldig fint. Eller hittil har runden vært kjempefin. Eneste var at det mangler litt, jeg synes det mangler litt benker. Jeg har ikke møtt på en eneste benk hittil, men jeg møtte en kar som bor her i området, og han sa det at benkene blir satt ut liksom, i vår område, så da, og så blir det tatt vekk liksom, på vinterstid igjen. Da.
Så da er det begrunnelsen på hvorfor det ikke er benker her. Her står det helt sikkert en benk på vår sommerstid. Det har vært grusvei hele veien. Nå skal vi gå videre gjennom byggefeltet her borte. Grusveien har vært veldig fint opparbeidet, men siste partiet her har vært ganske bratt. Noe som gjør at det kanskje er litt mer komplisert å gå der med barnevogn eller rullestol. Men det går jo an å parkere der vi gikk, eller der vi parkerte, og så gå på en måte rundt og så tilbake, i stedet for å gå ned her da. Ja, gjennom byggefeltet kommer ikke til å filme like mye. Det blir kanskje litt sånn der det ikke er så mye folk eller biler eller hus. Prøve å unngå å filme andre. Men jeg forteller mer om turen når vi kommer bort til bilen. Da skal jeg fortelle litt om lengden og hvordan jeg oppfatter turen. Kom tilbake til bilen. Jeg er litt kald på hendene. Det var litt kaldt i dag. Det hadde frost litt på. Men det er relativt bært hele veien. Så tar dere turen denne veka, så er jo det bare å fyre løs og gå her. For her er det veldig fint å gå. Turen er på ca. 3 km hele runda. Og det tar vel ca. en time. Stigning er på rundt 143 meter, men det har jo ikke vært veldig bratt da, så lite gradering, men ja, det liksom bratteste partiet er på det siste der vi gikk ned igjen da. Og hvis du går denne runden, så er det på en måte bare nedover bakken, så må du litt opp på slutten når du går igjen og bygger felt her da. Ja, kjempefin tur. Savner benker, men der kommer nok på neste. Og så må du huske å abonnere på kanalen! Håper du likte filmen. Legg igjen kommentarer under. Det er alltid kjekt å lese. Og så sjekke av denne her, holdt på å si denne, abonnere. Trykk på denne bjølla. Det er bjølla. Trykk på denne bjølla, abonner på kanalen, og så får dere da notifikasjoner på når jeg legger ut nye filmer. Så gjør det, og så snakkes vi på neste tur. Ha det bra!